the ground shake. Løg. Ah, fuck deg. Se nå, se nå, se nå. Nei, fuck det. Ok, det kom litt inn i leggen nå. Må du legge? Nei, du legger ikke det. Du Jeg må ikke gjorde. legge fing. Jeg Sånn. vet det, men skjermen min er helt gala. Åja. Har du kjøpt kevlar? Nei, satan. Jo, bra. Glemmer det Booster igjen. mye B? Jeg må ha fine, Ikke booster B? beste boosten du får, liksom. Har en god følelse på at du blir Oi, bedre. det var en som sier. Faller. Nei, hva er det du sier? Faller. Hva holder du på med? Smoke her. Det verste snorket i Norge, altså. Du ser på stikkerne, Kasper. Hæ? Du ser på stikkerne. Hva er det? Ser ikke så bra da. Nei, det er ikke. That's fucking dirty, mate. Vil du ha tekni That's some forresten? dirty shit. Mikkel, Hæ? tekni? Ah, ok, ja, fine. Sunn. Løg. Jeg går... Du skal hjem igjen også, sant? Nei, Jeg jeg går B. Ikke boost, ikke boost. tror jeg A. Ja, men 3 er for lane. A. En 2A nå. Jeg tror de går A siden de skjønner at jeg går B. Throwing flashbang. Flashbang. Hellost. Bombi, Hva skal jeg ha? Helsikken, er det kødd? Det er en til på A. Tror man kønter B. Ne? Bombo var Go, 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 go. Oh my god. Det er en som er helt aids. Aims OP. Laying down smoke. Grenade. Your aim is on fire. Herlig. Han er inne i alle helsike. Assist. Ja, du må gå på den, Kasper. Du må bare gå. Det er en ost som står Window room. One. Ja, ja, Watch out. Throwing fire. Han er young. Go to jungle. Jeg vet den er young. Young. Jeg vet den er young. Tenk at jeg er en antalsbolaget. Du er til og med bedre enn meg. Det var OP det siste, Mikkel. Rett. Tenk det. Det er 5-7, vet du. Ja. Finner ikke mer åpen meg i 5-7, bitches. Ja. Ok, gjerne, men... Gjerne sånn 100 stykker, men hvor er de? Move it, son. Ok, jeg rusher til. Throwing Balle smoke. så stygt kan hun. Oh my god, helsike. No one B. Hæ? I'm on B. Bomb T. Bomb T spawn. Bombtid. Tror jeg greier knife en her. Throwing smoke. Alle! Nei, kom an! Grenade out. Kasper, alle. Du må gå, du må gå, du må gå. Throwing fire. Er du gal i hodet? Alle er Palace. Han ene tagget jeg trodde jeg kunne få en. Greide akkurat ikke en sau. Need help, please. Sergeant Hellesikken. Incendiary Han out. siste er på Palace. Du tar grønne. Green knife. Herlig. Oh, sorry. It's okay. Men jeg fikk bare 1 kill denne runden. Det var En dårlig kill, det. jeg fikk ingen, jeg fikk ace. Fuck. Nei, hva sa jeg? Can you Jeg give fikk me my 1 kill, jeg AP? fikk ingen, jeg fikk ace. Middle. Nei, jeg mente assist. Hæ, hvordan fikk jeg en AK? Skal jeg droppe? I am middle, mate. Smoke. Trenger du noe, så kan jeg gjøre det. Dørte Why are you spilt smoking? Ok. Så nå skal jeg faktisk få Might be green.
B. I mean, Grenade out. En bombe Palace. Kom deg til helsikens Laying down Palace. smoke. Deploying flashbang. Incendiary. Lovbrekast på Palace. I ghetto. Kom deg til helsikens Palace. Incendiary Det out. er Julie som har snakket sagt. Men... Hva er det da? Julius. Hæ? Det var en gal. Herregud, Mikkel. Sorry. Hver jævla gang. Ja. Ja. Oi. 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 Kjempevill. Ja, for helsike. Salen jeg legger nå. Hva var det? En fot i munnen? Hæ? Han er russisk forresten. Flashbang. Hva i helsike? Alle som spiller nå for tida er russere. Hvorfor har han fot i munnen? Hvorfor ikke? Oi. Hæ? Tøg life. Du skulle opp med en opp. Du drepte meg mens jeg hadde opp, så du kjente han på han. Nei. Så rart at du På han, spekker. Mikkel. Du dropper den til meg. Så ligger du der Du må da. droppe den her, da. Ja, men det er alt for langt. Så This isn't the det killing er house Ja, anymore. du dropper den This is mye real lenger ned life. der. Laying down smoke. Det her er grunnen til at jeg liker best solo-kua. Grenade. Du sa hva? Jeg liker bedre solo-kua. Deploying flashbang. Spiller uten deg. Takk. For jeg er forbist. Åh, helsikens. Han har russisk fot. Middle down. Han tung igjen. Den er fotseksgreier. Grenade out. Throwing Good job. flashbang. Kom an. Nå skal jeg prøve med fyre på med litt M4 her. Oi. Da er det heftigt. Kjøp meg en 5-7. Hot Rod. Souvenir. Fnatic. Åh, Come on, come boom. on, chop, Yes, chop. Åh, herremann. Treffer aldri folk med decoy. Du skal jo ikke prøve å treffe de heller. Det er ikke meningen med det. Bra. One more big For please. eldre fiks decoy. For helsiken graler fothold igjen. Flashbang. Jeg gidder ikke det. Throwing flashbang. Heldig Ikke satan. Hva er det som skjer? My name is Åh, helvete. Tjuv. Throwing a grenade. Ok, Kasper, du er den eneste på A. Eller psych. Hvor er denne? Smoke. Hvor er bomba? Ja. Han har han vel ennå, da. Å, fytti grisen, Kasper, for en flash. Hæ? Where the fuck was that guy? Nice, new One player. A-side. I don't know where. Han er jo ikke en A-side. Han drepte meg jo, han må være A-side. Men hvor var han? For deg. Altså, Veldig bra. Ja, brors. Veldig bra. you back, Ruski. Shadow, maybe. Shadow. Shadow. Å, herligheten. Do you know where Shadow is? Good job, man. Take my up. Sandwich. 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 Get up. Sandwich. Du kommer. Ok, da cheater jeg da. Hæ? Da begynner jeg å cheate. Du cheater? Ja, Deagle og Scar. Det er cheater-våpen. Ok, det er faktisk det. Mm. Din Ja. ost. Move. Åh, rett før jeg traff deg, Kasper. Rett før jeg lover deg. Kanskje du blir nærmere, jeg lover deg, altså. Hvor gadda er jeg? Du får deg. Jeg bryr meg egentlig ikke så mye heller. Ja, det er sant. Fikk du en, Kasper? Helsike. Grenade. Om det er en så... Snakkes!
Snaggis på LAN. Jeg håper det var noe fotrolle. Hater han. Skal du ha Julies, Kasper? Nei, jeg liker ikke Julies. Så jæklig dårlig våpen. Det Og vi har bomber, eller? Grenade out. har vi ikke. Fuck, det er nok B. Det er jo ikke det. Det er B. Laying down smoke. Ein. Hva Ja. kan ikke bomber? Ja, han ligger jo i spawn, da, den ost. Må se det, da, den ost. Jeg visste jo ikke, så ikke med. Satan, den ost. Throwing fire. Det var helt sykt løy å lage Good lyder. jump shot. Han er ikke B heller. Han er ikke noen steder. Katten min er utenfor. Keten er i Kitten heimer mot. Man skal bygge et hus. hos. For kitten skal være venner og bygge kegehus. Vent, den er copyrighta. Hos. Nei, den kan ikke være det. Det er jo det. Den er faktisk ikke det. Ja. Yeah, nei. Fuck, jeg tror det. Move it. Move it. Ikke det. Fucking han. Ja, jeg skal knulle den and i rød og kalle den jenta. Ja, men han ene stjal knifen min. Hjerte Fra Slovakia. Kødder du? Throwing a Jeg spiller grenade. skøyt her oppe. Kom an, en til knife. Throwing Hvorfor i smoke. all verden springer rundt med Julius? Det er det ingen som vet det, Mikkel. Please da. Kasper, Ok, this Deploying flash. flashbang. Jeg har den beste flashen. hvorfor det? Den suger. Ja, Og det så poenget mitt. Eller gjør den det? Flashbang. Eller jeg vet faktisk ikke. Vent, vi flasher jeg. wow. Men jeg kan ikke. Hæ, nei. Og jeg treffer på deg. Ja. Fuck. Hey, Jeg trodde jeg traff han. with my knife, bro. Men hvor er han siste? Han var mid. Å, helsike. Skar av hodet. Den bør bli, Det er faktisk den bør bli nerfa. Nei, nei, nei. Jo. Elsker han. Det er jo bare et shit folk som bruker den da. Ja. Jeg bare kødder med å bruke den. Ja, det er ikke jeg. Men det er 9-0. Det er fløt det. Ok, jeg tror at nuclear... Are we rushing in? Or are You we should. going sneaky beaky like? Vent her. Jeg skjøt den, men så popper det ikke. Det skjer, jeg vet. Grenade out. Hva helsike? Deploying flashbang. Hva er det? Det var en som ble truffet gjennom sånn Ja, det er sykt. underpass. Grenade Av out. alle. Er det underpass? De var... Laying down smoke. Nei, Kowalski. Nå skal opp. Hæ? Flashbang. Er det knife? Hæ? Det er jo ikke... Oh! Å, for fuck. Hæ? Herlig jobba. Herlig jobba. Jeg bare yes, og så var det ikke det. Herlig jobba. Bare egentlig, nå med skole som ikke hjelp. Nei, Vel, du skylder meg en skar nå. skar det, ikke skar du? Nei, du skylder meg en Ja. fjord. Sunn. Nei. Du kan ikke droppe den, skal jeg droppe den på taket eller noe hvis du ikke får Jeg den? skal droppa du til, så. Throwing flashbang. Jeg flasher den på. Du kan få en skar faktisk av meg. Ja, kan jeg det til meg? Eller, fuck. Droppa han til helsike. Det er på den løv. Du har den på deg, den ost. Oi, Du er flink. sorry da. Let's move out. Ah, Ikke gå midt da, gå B. please, mate. Smoke. Midt, gå B. Ah, de er jo ikke her da. Gå midt da. De var faktisk der også. Jeg var der. Bomber er midt. Kan jo ikke god økonomi. Throwing a grenade. Nice. Thank you. Thank you. Throwing I smoke. am very good. I am very young too. I got a great future. Laying down smoke. Bare vent på deg.
Oh, sorry. Tredje knifen dette her helsike så. Hva er Ja, siste? jeg er det. Han er jo AFK. Er det? Hæ? Nei, nei, det er min. Kasper. Innerborn. Jeg skulle gi han til deg. Skjerp deg. Mikkel, hva det var? Mikkel, du skulle få den killen. Jeg er tøg. Mikkel, jeg hadde lyst til å gi deg en assist, så bare Nei. dreper du han. Alle. Mikkel, jeg hadde tenkt å få en assist, men ja. Let's give it to them, boys. Det er fun, don't stay. Hæ? Neste gang skal jeg stjele deg. Så bra Jeg skal det. stjele den for deg. Ja, så bra. Jeg ga deg en knife kill, og så tar du og stjeler fra meg. Hæ? Gir det ingen mening? Jeg ga deg den på mid. Ja. Ja, og så tok du Å, den ja. fra meg. Det du... Ok, da skal jeg. Nei, de kommer til å stjele på alle. Nei, hæ? Nei, det var bra. Fuck deg. Hva var det på med? Det er så bra. For helsike. Laying down smoke. Du må gå bak de. Det er du vant med. Throwing Oi, sann. flashbang. Nei, ikke. Smoke. Jeg eide de nett. I sommer skal jeg kjøpe Chroma. Men hvor er du da? New Mom's Pussy. Salig katt. Jeg vet det. Det er en sal på en katt. Flashbang. Bro. Legger du? Jeg ligger med mor i... Oi. Skal du ikke ha med det til noe? Jo, kom akkurat jeg vil. Kødd. Kom an! Mor di liker kødd. Hæ? Folk står kødd betyr kuk. Røygle? Finn 360 nå. Nail det. Jeg vet ikke en kill på henne det. Ja, akkurat derfor. Han ble så skrevet, vet du. Jeg fuck deg, Gaute. By the way, Gaute er bare et helt random navn. Er det det? Lunk, lunk. Let's have it, lads. Hva er det så? Du lærer den slange. En slange, ja. Fine. Yeah! Fine. Det er det jeg gjør til mor di. Drunk ost og snyft en nymalt hest. Ok, 3. Oh my. Jeg fikk ikke telle ned en gang. Er du rødbult? Nei, mor di er. Herre. Nå roer jeg litt her. Altså, My det er- knife! Oh, stupid cunt! Fuck you, nigga. Oi. Racism. Hashtag. Rape you. Black. Hæ? Hæ? Incendiary. Kom. Du har det helt bra. Nei, Nei. jeg har ikke så veldig bra hjemme. Herre, jeg misset nettopp en sinnssykt stor Throwing mulighet. smoke. Throwing flashbang. He pooped in a tree. Behind you, man. Take de opp, take de opp. Opp looks like a cock. Just look at the tip. Å, Looks like penis. herregud, den var nydelig. Det should be scar. I came here for two things. To suck some hard candy and suck some jack. Jeks! Det var en veldig bra Let's video. go. Dere må gå og se han. Du Really? kødder meg, traff deg. Ja. Men ikke du har sånn blitt bannet. Treffer ikke folk hele veien. Jeg kommer til å Ja. reporte deg. Aldri truffet deg før. Nei, jeg kommer til å bli banna. Jeg lover deg. Å nei, en råten Wow, Drip. me. I know it's B, because I got wall hacks. Flashbang. Å, den råtne hest. Hør på han da.
Karl Hester-rådene. Ja. I came here for two things. Yes! Hashtag no scope bitches. This is... Nei! I came here for two things. To suck some hard candy and suck some dick. Mori. Oi. Jeg fatter ikke den. Nei, det er bra. Throwing smoke. Hvor faen var bomba? Ja, jeg tror ikke den faller. Hva er det feil den der? Jækla bilde. Nei, jeg har ikke åpnet noen irriterende. Mikkel Ninja buster meg. Ja, jeg tror ikke. Yeah. Forbidden countryman. Hæ? Ja, men tapt for once. Jeg kunne ikke finne bomber, så kunne ikke Ninja. Ninja. Laying down Ninja. smoke. Hva skal du bli når du blir stor da? Ninja. Decoys out. Hva er du? Hey, Hva skal du bli når du blir stor, Mikkel? nøtter. Ninja. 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 Hva skjedde nå? I came here for two things. Suck some hard candy and suck some dick. Mikkel han er ikke avkåringer. Hiccup vil spørre kompet med meg. Nei. Skal jeg si til han? Deploying flashbang. Punk. Skriver du rundt? Kom an, hvor er den siste kødden? Runk. Tøg. Skaffelse. Runk. Coming CT right now. CT, hva er det? Gå bak han. Han er bomber. Ok. Han er rett, Mikkel. Han er rett venstre. Nei! Syke. Nei, sant. He's tagged, I think. I think he's tagged. That is how someone I know from English is very good, so I am very glad. What are you doing? You have to no-scope that beats. You have to no-scope bitches. Hva gjør du? Hva gjør du? Nei, jeg tror ikke skjønner det smart. Hæ? Det er bare Glock-kamp. Hvem skyter med skudd, liksom? Åh, Mikkel, 5-7. Nei, hva er det for han? Jeg må sånn jeg har han. Nei, du kan ta teknikk. Du kan knife skill, i hvert fall. Neste gang vil jeg ha sist på noe. Ok, greit det. Hvis jeg får 5-7. Ok, hva er det nå? Hvilken farge du er? Å, herre mann. Jeg er oransje. Kom. Rett bak deg. Kom, dropp han. Yes! Neste gang må du la meg få assist på noe. Hva skal jeg kjøpe? Mori. Hvor er han? Jeg tror kanskje jeg skal prøve å skaffe meg Blood and Water på SSG. Let's go. Ja, men du må med cases også. Ja, fader. Kasper. Jeg sprang opp på deg, jeg vet det. Jeg vet det. Skjønte du hvorfor jeg er så høy? Var det noe covid? Salan, hørte du det? Grenade. Hil, hvorfor er du så høy? Du har jo ikke vid. Vid. Du har ikke vedd. Nei, mye bare. Hva er teknikken min? 360 no-scope. I am blending the Eller ikke. Hvorfor du spawn? Å, helsiken. Jeg vil ha assist. Nei! Jeg døde. Han er der. Ja. Å, du løg. Det er en til der, Kasper. Kødder du? Sånn at... Ja, det er tredje vi har vunnet i dag, er det ikke?
Jo, jeg D-ranka 2. Nei, jeg D-ranka i dag. Selv om jeg bare har vunnet. Nei, du tar 2. Tapt 1, Mikkel. Skjerp deg. Jeg tapte 2 nå. Jeg har tapt 1, du har tapt 2. Hæ? Spilte du hele veien da? Nei. Har du det? Nei, mor de har... Hva sa? Nei, jeg vet ikke lenger. I'm throwing smoke. Folk nede på det. Ups. Nei, jeg nøyde meg selv, herligt. Hva er det jeg venter for? Hva er det på med? Hvor Det var stresser en som meg? redde meg. 360 knife, hva fader? Hm? Løk. Let's go. Let's go. Yes. Ja. Ja.